Dette webinaret dreier seg om vurdering. Og vi vet at elevene i ferd med å komme tilbake til skolen, og mange videregående skoler og ungdomsskoler forsøker nå å legge opp en kabal hvor elevene både på skolen, kanskje har de noe digital grunnopplæring, og midt oppi det så skal vi altså lage ulike vurderingssituasjoner, enten helt digitalt, eller på et eller annet vis i det fysiske klasserommet, og det ikke lett. Vi har ønsket å sette fokus på det, og noe av det får dere vite, men vi skal også se litt framover. Vi skal se fram mot høsten 2020 for å tenke litt overordnet om vurdering, og hva vi egentlig kan lære i en sånn fase som vi i nå, hvor det altså standpunktvurdering vi fokuserer på. For denne våren det det som gjelder. Og dere har allerede sett, dere som har vært inne helt fra klokken 14.30, at jeg har med meg veldig mange i dag. Jeg har med meg Marianne Dahl, som på Kuven videregående skole. Det også Sofie Årnes. Og så har jeg med meg Jo Helge Schei, som på Valle Hovind. Og så har jeg med Sverre Tveit, som postdoktor på det utdanningsvitenskapelige fakultet på Institutt for pedagogikk. Og alle vi skal fram til 3:15 forsøke å gi ulike perspektiver på dette med vurdering, både i hva vi står i nå, men ikke minst reflektere over hvordan det skal se ut i høsten. Og så skal altså Sverre Tveit få lov å gi en sluttkommentar, der han sier noe både om hvordan Norge i forhold til andre land knyttet til vurdering, men også har jeg smugkikket på sliden hans. Han sier litt om hvordan andre land har tenkt å vurdere eller løse den vurderingssituasjonen vi står i nå. Men det vi har tatt nå rett og slett at den som får ordet den som dere ser i bildet, og i enkelt tilfeller vil det også være noen slides som deles. Og i den anledning så har jeg lyst først å gi ordet til Marianne Dahl. Hun hilste dere på, dere som var inne tidlig. Og så skal hun få lov til å presentere fra et skolelederperspektiv hvordan man har tenkt å jobbe med vurdering nå, og ikke minst hvordan man kanskje tenker å jobbe med vurdering framover i det som blir fagfornyelsen og arbeid med det høsten 2020. Vær så god, Marianne. Tusen takk. Jeg skal peke på to utfordringer knyttet til standpunktvurdering som ikke nye. De har vært med oss i kunnskapsløftet og via ny vurderingsforskrift, og de blir om mulig kanskje enda mer aktuelle i høsten når vi går i gang med fagfornyelsen og LK20. Grunnen til at jeg har blitt spesielt aktualisert nå, det fordi at nå elevene mye hjemme. Det betyr at vi må undervise og vurdere på en annen måte, og i tillegg så eksamen avlyst. Og det har gjort og gitt oss kanskje et rom til at vi tenker på en litt annen måte rundt disse utfordringene, noe jeg mener en mulighet når vi skal se framover mot neste år. De to utfordringene som jeg vil peke på, det for det første at standpunkt skal jo måle elevenes helhetlige kompetanse. Og hva nå egentlig det? Hvordan måler vi på en best mulig måte elevenes helhetlige kompetanse ved avslutningen av skoleløpet? Det andre perspektivet, den andre utfordringen, det det at det jo elevens kompetanse som vi ønsker å måle. Ikke foreldrenes eller Googles. Og det går altså på dette med reliabilitet og validitet. Hvordan unngår vi juks, en problemstilling som har blitt mer aktualisert nå? For å ta den første utfordringen først, dette med helhetlig kompetanse, så sier jo styringsdokumentene våre, rammeverket, sier at elevene skal vurderes på et bredt vurderingsgrunnlag. Det betyr jo at elevene skal vurderes både muntlig og skriftlig, kanskje individuelt og i gruppe, og kanskje gjennom å bruke ulike medier, som for eksempel podcast eller skrive tekster. I tillegg så det fokus på at når vi skal måle den helhetlige kompetansen, så skal elevene måles på det som det viktige faget. Altså kjerneelementene, kjernekompetansen. Og dette blir kanskje enda viktigere i fagfornyelsen. De ulike delene av faget, innhold og ferdigheter skal knyttes sammen, sånn at det ses på som en helhet. Og i det så ligger det en sånn klar tanke om progresjon. Det betyr at helt fra man starter med faget, så må både elever og lærere egentlig ha klart for seg hva som
det viktigste, og vi må sikre at elevene gjennom hele året, eller gjennom alle årene, får tilbakemeldinger knyttet til kjerneelementer og kjerneområder, sånn at vi bygger opp til en naturlig avslutning med faget. Der standpunktvurderingen på en måte kan bli et sånt endepunkt for det som har skjedd gjennom hele året. Det motsatte ville jo være at man måler mer biter og deler. At man underviser i ett tema, og så kanskje har en prøve i det, og så går over til neste tema. Og her vet vi at fagene har litt ulike tradisjoner. Noen fag har en veldig sånn klar progresjonstankegang, for eksempel matematikk. Mens andre fag har naturlig vært mer inndelt i temaer, som for eksempel samfunnsfag eller naturfag. Så her vet jeg at fagene har litt ulike utfordringer. Men det som er helt sikkert, det er at å få til en sånn progresjonstankegang i faget, det krever et sterkt profesjonsfellesskap. Det betyr at vi som skoleledere må sette av tid til at lærerne får sitte sammen og både diskutere hva som er det viktigste, og legge opp til et vurderingssystem gjennom året som gjør det lett til slutt å fange den helhetlige kompetansen. Hvorfor har dette blitt mer aktualisert nå? Det er jo fordi at tradisjonelt så har det vært sånn, i hvert fall på videregående, at når vi skal måle den helhetlige kompetansen til slutt mot standpunkt, så har vi ofte brukt heldagsprøver i mange fag. Det er jo fordi, både for at vi skal forberede elevene til eksamen, men også fordi vi tenker at heldagsprøver har vært en god måte å måle elevenes helhetlige kompetanse på. I år, når eksamen forsvant, så begynte vi plutselig å diskutere, er heldagsprøvene egentlig det? Og da dukket det opp argumenter både for og mot, og mange kom på andre måter de heller ville vurdere elevene på. Mange valgte en muntlig fagsamtale, som jo er en god måte å få fram elevens kompetanse på, men som samtidig er veldig ressurskrevende når man skal gjøre det en til en. Så her tenker jeg det ligger et mulighetsrom for å diskutere hva er en god standpunktvurdering som vurderer elevenes helhetlige kompetanse. Den andre utfordringen, det er det at vi ønsker å måle elevens kompetanse og ikke foreldrenes. Og den har jo blitt aktualisert ved at elevene nå er hjemme og dermed har tilgang til alle hjelpemidler. Nå er det jo sånn at både i Kunnskapsløftet og i LK20 så er det understreket at den kompetansen vi skal vurdere, det er den kompetansen, det er måten eleven skal bruke faget på i sitt fremtidige yrkesliv og samfunnsliv. Og da vil de jo ha alle hjelpemidler tilgjengelig. Det betyr at vi nok må tenke mer mot former som lar det være mulig. Men samtidig så vet jeg at mange lærere har behov for å teste at elevene kan grunnleggende prosedyrer eller begreper i fagene. Og dermed så blir det nok viktig også å finne former som kan kombinere de to hensynene. Og det vet jeg at Jo og Sofie skal komme mer inn på senere. Så det var de to utfordringene jeg ville presentere for dere helt først. Takk for meg. Tusen takk, Marianne, og vi tar med oss de to problemstillingene videre. Så kan jeg også da legge til nå at det finnes en Q&A-funksjon som dere har helt nederst i menyen, dere som følger med. Og når jeg sa innledningsvis at vi skal ha en paneldebatt til slutt her, så er det også mulighet for dere å stille spørsmål som vi da ser på. Det er Frida Thuen og Bjørn Bolstad som følger både chatten og det som eventuelt kommer inn på Q&A, og så tar vi disse opp i den grad vi får tid i det siste kvarteret, altså fra cirka 3:15 til 3:30. Da er det en åpning for dette. Det var to store utfordringer du fortalte oss, Marianne, og det ene er rett og slett det dere har begynt å diskutere. Er egentlig heldagsprøven det beste for å måle det vi ofte har kalt elevenes helhetlige kompetanse? Og det andre er rett og slett det fellesskapet egentlig elevene nå sitter hjemme i, på hjemmekontor. Mange elever opplever jo at ikke bare de selv er på et kontor, men at de også sitter omgitt av sine egne foreldre, som sitter med sine oppgaver. Og i et fremtidig arbeidsliv så er man del av et læringsfellesskap. Men noe må man vel kunne i det læringsfellesskapet, og andre ting kan man kanskje spørre om. Så hvor går grensene mellom hva eleven kan, og hva fellesskapet kan? Og hvordan skal man i det hele tatt drive på å finne ut det som har med kompetanse å gjøre, og hva eleven faktisk klarer å demonstrere av sin egen kompetanse?
Marianne skoleleder, men nå skal dere få møte to lærere som på hver sin måte har arbeidet med nye og innovative måter for å forstå elevenes kompetanse I den situasjonen vi har stått I. Og aller først så jo det naturlig å gi ordet til deg, Sofie Årnes. Du ved Marianne Dahl sin skole, Kuben videregående skole. Og du skal ta oss med inn I realfagene, ikke minst I matematikk. Og si litt om hva du gjorde der. Vær så god. Yes, takk. Da skal jeg se. Ser du presentasjonen min nå? Flott. Ja, jeg skal fortelle litt om mine tanker og hvordan jeg har løst dette her I denne koronasituasjonen. Og løsningen jeg kom opp med var egentlig en slags kombinasjon av skriftlig prøve og refleksjonsvideo. Som en tentamen I matematikk. Og så først så stilte jeg meg da spørsmålet, ikke sant? Skriftlig tentamen I hjemmeskolen. Fordi... Jeg hadde I år, jeg underviser I matematikk R1 på VG2, og dette her var vurderingsplanen min for dette året her. Og jeg hadde lagt opp vurderingen I løpet av året som ukentlige innleveringsoppgaver, gamle eksamensoppgaver som elevene skulle løse I ulike temaer. Vi holdt med det hver eneste uke. Jeg har gitt de tilpassede personlige tilbakemeldinger på disse, og I tillegg så har vi hatt noen få prøvesituasjoner I løpet av året. Men på alle de prøvesituasjonene så har jeg latt dem samarbeide, eller ha med juksark, eller på andre måter at jeg har brukt det som læresituasjoner også. Og det fordi det har vært, jeg har tenkt at det skulle vært underveisvurdering hele veien. Og så kommer da korona I mars og stenger skolen, og da har jeg hatt en plan hele året om å ha en skikkelig sluttvurderingsperiode med en klassisk heldagsprøve, individuell heldagsprøve. I april, og kanskje muntlig fagsamtale, fordi elevene ikke da helt sikre på hvilken karakter de skal ha I standpunkt. Og så kommer korona, og så blir det litt sånn, oi, bør jeg følge den planen her nå? Eller bør jeg ha en annen sluttvurdering? Altså, bør jeg skrote denne skriftlige heldagsprøven og heller gjøre noe annet? For eksempel muntlige heldagsprøver? Men så det sånn at matematikk det er et skriftlig fag. Det går ikke an. To matematikere vil aldri klare å diskutere noen ting uten penne og papir. Det går bare ikke. Så den skriftligheten innmari viktig. Og også det med litt tid. Det tar tid å løse oppgaver. Så hadde jeg byttet ut den skriftlige heldagsprøven med korte muntlige fagsamtaler, hadde jeg fått testet min mindre del av faget. Vi hadde rukket mye færre oppgaver per elev. Og elevene mine har jo jobbet hver eneste uke hele året med gamle eksamensoppgaver, så det ville også vært veldig dårlig gjort å ikke teste dem på slutten av året om de faktisk kan det her nå. Så da kom jeg til konklusjonen om at jo, jeg må ha den heldagsprøven. Og det handler om at resten av året har jeg brukt på subjektive tilbakemeldinger og latt elevene samarbeide, og jeg trenger noe objektivt på slutten av året. Og som individuelt, så jeg får vite hva hver og en elev kan. Så da var konklusjonen, ja, men hvordan skal jeg unngå juks? For jeg bestemmer meg for å ha en skriftlig heldagsprøve likevel, men jeg må vite, som Marianne sa, og sånn som du sa, Øystein, at jeg må vite at elevene, det den enkelte elevs svar her da. Så da måtte jeg tenke litt, og det jeg kom frem til, var at jeg holdt på datoen, og laget en 3 timers skriftlig innlevering, altså en tentamen, som skulle være skriftlig, og de skulle levere den I OneNote. Så vi laget nye oppgaver, brukte ikke tidligere eksamensoppgaver, for der ligger jo løsningene på internett. Så vi lagde nye oppgaver, men hadde samme oppgave til hele klassen. Og lot dem levere I OneNote, sånn at de kunne levere inn etter hver enkelt oppgave. Så da kunne jeg faktisk sitte og se hjemmefra at de skrev. Og jeg kunne veilede også elever som var på ville veier med en gang, da. Så de kunne enten skrive inn digitalt, eller ta bilder av løsningen I boka, og så lime inn I OneNote I løpet av disse 3 timene. Så jeg kunne hele tiden følge med og se at de, ikke for å overvåke dem nødvendigvis, bare for å se at de var på god vei. Og så ga jeg de lunsjpause. Og så kommer den på en måte, spesielle grepet som jeg gjorde, da. Det var at jeg ga de I lunsjpausen, så
la jeg ut to oppgaver til dem. Så de hadde hatt 7 oppgaver på den første delen, som var som en vanlig heldagsprøve. Og så fikk de 2 oppgavene, som de skulle forklare grundig i en refleksjonsvideo. Og måten de gjorde det på var sånn her. Her et eksempel fra en elev i klassen min. De legger ved oppgaven de har fått beskjed om å løse. Legger ved løsningsmetoden sin, og så forklarer de med sin egen stemme, og med å bruke for eksempel tegneverktøy hvis de ønsker det, eller muspekeren, og spiller inn en video der målet er at de skal forklare absolutt alt de har tenkt å gjort. Og på forhånd fikk de ikke, de visste jo ikke på morgenen hvilke 2 oppgaver de skulle kunne forklare, men de fikk vite at de skulle gjøre dette. Så de måtte være forberedt på at de måtte hver og en kunne forklare absolutt alle oppgavene i det settet, og så fikk de 2 av dem. Så det var tanken. Og så kom vi til, så her kan vi se det bildet her, at eleven her har skrevet ned løsningen sin, og så driver han og hjelper til å forklare litt med å bruke sånn tegneverktøy. Og han har brukt PowerPoint for å lage denne videoen. Og her er det elevene sa om denne måten å ha tentamen på. Det første punktet her er at elevene sier at de liker at de har en sånn individuell heldagsprøve, eller en tentamen, på slutten av året, fordi at de synes det er viktig at de kan vise hva de selv kan. Og så er de også opptatt av at de øver til eksamen. Og selv om eksamen ble avlyst, så skal de jo ha eksamen neste år. Men de var opptatt av det at det var den ene egentlig prøven de hadde hatt i år, der de individuelt kan vise hva de selv kan til meg. Og så et punkt til var at de ble skikkelig stresset av å ha alle hjelpemidler. Marianne snakket om det også, at de kan ha alle hjelpemidler, det er jo det som er vanlig, men på en sånn prøvesituasjon så kan det være skikkelig stressende. De får dårlig tid, fordi de bruker alt for lang tid på å sjekke det de egentlig kan. Så det er flere som gjør det litt dårlig, fordi de får for dårlig tid, og det er egentlig bare fordi de begynner å lete i bøker og på internett over ting de kan fra før. Og så er det også en elev som sa at det nederste her, at jeg tror det var mindre sjans for at de andre i klassen juksa, fordi de gjennomførte det på denne måten. Fordi det går jo ikke an å forklare noe du ikke har forstått selv. Så der ligger kanskje styrken i denne refleksjonsvideoen, at når du skal forklare det skriftlige, så må du liksom, du må ha skjønt det. Ellers du kan ikke bare forklare det noen andre har skrevet. Det går ikke. Det vil gjennomskues da. Og det tenker jeg, det kan jo være i alle fag, det trenger ikke være i matematikk. Men, og det å forklare noen andres arbeid, det er jo helt mulig. Det var elevene. Og så er det litt hva jeg tenker om denne måten. Det jeg så når jeg så gjennom disse refleksjonsvideoene, er jo at jeg tester mye mer. På den skriftlige innleveringen så tester jeg om de kan matematiske prosedyrer, om de kan føre pent, om de klarer å argumentere skriftlig. Men når de får forklare ting muntlig, så hører jeg begrepsbruk. Jeg hører mye mer argumentasjon, og det med refleksjon over egne løsninger. Og så var det mange elever som finner ut at de gjorde feil i første runde, og så finner de det ut, og så forklarer de i videoen hvorfor det har blitt feil, og forklarer hvordan de skulle ha tenkt. Så mange retter opp egne feil, og det betyr at så popper de opp en karakter kanskje, fordi at de faktisk kan det, men de gjorde noe gjerne eller tenkte feil, eller brukte hjelpemidlene feil eller et eller annet på den første delen, og de har en sjanse å rette opp. Og så tror jeg at det ble mindre juks. Jeg tror ikke elevene mine jukser uansett, men jeg så ingen tegn til at noen leverte noe av det samme på del 1. Så jeg tror denne måten kan ha forhindret at de gidder ikke å tenke på det en gang. Og alle hjelpemidler var jo lov også, for jeg har jo ingen mulighet til å hindre dem i å bruke dem. Men videoen skulle, jeg kjenner eleven, så jeg hører dem stemme, og de kan også ha bilde. Så da vet jeg at det er dem. Det er de som har laget den videoen. Det krever litt teknisk kompetanse fra elevenes side. De fikk 2 timer på å lage en video og laste den opp i riktig format, som jeg kan se, og med lyd. Så det var litt sånn, jeg hadde en prøverunde uka før, og der var det noen som ikke klarte disse tingene, jeg måtte ha veiledning. Så hadde jeg ikke gjort det, så hadde det nok vært 5-6 videoer som hadde ikke kunne blitt brukt da. Så det krever litt teknisk kompetanse. Det hadde vært lettere å bare bruke lydfil. Og det kan hende at det hadde gitt meg like mye
informasjon og bare brukte lydinnspilling. Yes. Og så til dette andre punktet. I matematikk så er dette med skriftlig helagsprøve, eller skriftlig prøver, det tester nok ganske bredt i faget, sånn som læreplanen i dag, fordi nesten alle læreplanmålene i hvert fall klarer vi å omstrukturere til spørsmål man kan stille på en skriftlig prøve. Men når det kommer til fagfornyelsen, så har det kommet en tekst om standpunktvurdering. Og der står det blant annet at elevene, den siste setningen her, at man skal sjekke ut om elevene kan reflektere over og argumentere for løsninger og modeller. Og reflektere med et matematisk skriftlig språk. Det krever høy kompetanse og er ser på som omtrent umulig for elevene. Så det å la dem forklare noe muntlig vil jo være mye lettere. Fordelen med en sånn video er at elevene ikke... Jeg blander meg ikke. Det er ikke jeg som stiller spørsmål. De skal forklare alt selv. Og de... jeg kaster ballen mer over til dem. Og jeg legger meg ikke bort til det. Så jeg, for meg så ser det som denne metoden med en sånn refleksjonsvideo var en god måte å teste en del av det som står her. Ja. Det har kanskje min minutter gått. Det var veldig bra, Sofie. Og når du forklarer på den måten, så får vi liksom sett det fra innsiden, sånn som du har jobbet. Og det er jo interessant det du sier, både det tekniske aspektet ved det å lage disse videoene, det krever kanskje at noen elever får jobba litt ekstra, trent litt. Men når de altså skal demonstrere hva de kan, så er det du som kjenner de, og du kan til og med liksom høre kanskje på stemmen, at de skjønner dette her i måten de sier det på. Vi skal gå litt videre til noen litt andre fag og til en annen skole. Vi har også vært på Kuben videregående skole. Dere har hørt Marianne Dahl, og dere har hørt lærer Sofie Årnes som har snakket om sine praksiser. Og da kan jeg jo be Jo om å komme inn i ruta, og så kan jeg be Sofie om å slutte å dele sin skjerm, slik at vi får Jo i stor størrelse. Tusen takk. Jo. Hvilke fag skal du fortelle fra, og hva har skjedd i dine klasser? Ja, hei. Jeg skal snakke om fremmedspråk og tysk i dette tilfellet. Og utgangspunktet for det jeg skal snakke om er at fremmedspråkundervisning, eller det å lære et fremmedspråk, krever noen kompetanser som vi kanskje snakker litt lite om for tiden, og som jeg har sett litt ned på, som har med det å kunne noe utenat å gjøre, for eksempel. For å lære et språk, for å snakke et annet språk, så må man faktisk kunne ganske mye, ha et ordforråd, noen grammatiske strukturer. Man har ikke tilgang til hjelpemidler, fordi man snakker ganske fort. Og det jeg skal prøve å snakke om nå, er hvordan jeg har prøvd å få til likevel en god vurdering på slutten her, til tross for dette. Så... Et stort problem i utgangspunktet her er også at automatiske oversettere og en del sånne type ting man finner på nettet hemmer og hindrer språklæring. Altså man får en slags sånn enkel løsning på ting som bidrar til at elevene ikke får gått den liksom tunge veien det å lære noe. Så jeg skal nå prøve å vise hvordan dette kan... hvordan jeg har gjort det, og hvordan tenkningen min rundt dette har vært. Og jeg skal legge vekt på 3-4 ting som jeg har gjort i vurderingen. Det ene er det som Marianne også var inne på i starten her, nemlig et ønske om å få til en enhetlig vurdering gjennom hele løpet i fremmedspråkopplæringen. Fordi man da får mulighet til å kjenne elevens kompetanse gjennom hele året. Og da har jeg målt, og da måler man samme type kompetanse alltid gjennom hele året. Og man måler det uansett om det er en type formell vurdering, eller om det er bare vanlig undervisning. Hvis man ser avvik fra kompetansen som ellers er vist, så må man ha en forklaring på det på en annen måte. Da er det noe som skurrer, så man må kjenne eleven godt gjennom hele året.
Dette gjør jeg. Jeg bruker de her kriteriene på alt elevene skriver, om det er korte, korte oppgaver gjennom året, eller om det er litt mer omfattende vurderingssituasjoner. Jeg sier at når de skriver, jeg sier at skriving handler om tre ting. Det ene er at teksten din skal være forståelig. Så jeg måler det. Jo mer forståelig du skriver, jo bedre. Det andre er at teksten din skal være så kompleks som mulig. Jo mer kompleks du skriver, jo bedre. Så du må gjerne bruke utfordrende grammatikk. Du må skrive langt. Det er også en kompleksitet. Det tredje som jeg legger vekt på er variasjon. Hvor variert skriver du? Jo mer variert, jo bedre. Og så er elevens oppgave å balansere de her tre tingene opp mot hverandre. Hvis du skriver veldig komplekst, men det ikke er forståelig, så er det veldig dumt. Skriver du alt er helt forståelig, men det er ingen variasjon, så er det også veldig dumt. Og til slutt så putter jeg på all grammatikken vi har jobbet med i løpet av året, for å bringe de sånne isolerte fagkompetansene elevene får gjennom året inn i kommunikasjonssituasjonen, som her da er skriving. Det er bare noen eksempler på hva man, så langt man kan komme på et tidspunkt. Så, det andre som er viktig er at jeg må kjenne elevens strategier. Fordi det sier meg noe om hva elevene er i stand til å få til, og det er viktig for selve undervisningen også. De her vurderingskriteriene hjelper meg i seg selv med det, fordi jeg vet sånn cirka hvor de er og hvordan de tenker. Det andre jeg gjør er at elevene driver veldig mye med samskriving. De skriver sammen, om det er korte ting eller lange ting eller hva som helst. Fordi når de gjør det, så tvinges de på en måte til å forklare strategien sin. Forklare hvordan de tenker, forklare hvordan en avsnitt skal se ut, hvordan en tekst skal se ut, hvordan en setning skal se ut. Og det gir meg også veldig mye relevant informasjon. Om hvor elevene er på metanivå. Og til slutt så er det viktig at elevene må vurdere seg selv. Og det er notorisk vanskelig å få elever til å vurdere seg selv. De hater det som regel. Men i denne sammenhengen så funker det ganske fint. Jeg bruker disse kriteriene. Altså, når elevene vurderer seg selv, så gjør de etter hver gang de skriver dette. De må kategorisere feil som slurvefeil, feil av skjønnet til feil, men tror de har kommet til å gjøre igjen neste gang, og feil de ikke skjønner. Og da får jeg også et innblikk i hvor de er, deres metanivå, liksom, deres strategi, deres måte å tenke på. Elevene får også en slags sånn oversikt selv, og egenvurderingen gjøres ganske kort og liten og konkret. Det siste punktet er at, som for så vidt nettopp har blitt snakket om her, å kombinere det skriftlige og det muntlige. Man har ganske mye spontan muntlighet gjennom samtaler i Teams eller i fysiske klasserom. Og kombinere det skriftlige og det muntlige for å få til en sammenheng her. Og så har man metasamtaler på norsk om tekstet hvis man er litt i tvil om det elevene har skrevet er deres eget produkt eller et resultat av Google Translate. Og i kombinasjon med det andre her, strategier man vet om elevens nivå, så vil man fort finne ut om dette er liksom troverdig eller ikke. Så oppsummert, det vi er inne i nå er ingen ideell situasjon for fremmedspråkene, og det kan aldri bli normalen. Men situasjonen understreker betydningen av å kjenne elevens kompetanse og elevens metakompetanse i fremmedspråkene. Og i tillegg så har jeg prøvd å si litt om noe om egenvurdering og hvordan man kan få til undervisning i
læringsstrategier som ofte er litt vanskelig å gjøre ordentlig, isolert fra kontekst, men å bringe det inn i det faglige, nemlig når elevene skal snakke eller skrive, da, sånn som jeg har gjort her. Tusen takk, Jo, for at du deler fra språkfaget ditt. Og vi ser jo at når vi går til ulike fag, og vi har i begge tilfeller vært på videregående skole, så er altså utfordringene litt ulike. Jeg har tidligere lovt, for de som har kommet til de siste 10 minuttene, at det skal være en slags sluttkommentar. Jeg er så heldig å ha med meg egentlig kollega fra eget fakultet, Sverre Tveit. Jeg har også hatt en gleden av å sitte i eksamensgruppa med Sverre Tveit det siste halve året. Og du er postdoktor på Universitetet i Oslo, og der skal du jobbe med et prosjekt som du sikkert skal si litt om selv, men du skal løfte litt av dette perspektivet nå før vi skal ha en liten panelsamtale, og før jeg gir ordet til deg. Bare minne om at det er mulig å både spørre Frida Thuen og Bjørn Bolstad som sitter og styrer chatten, eller spørre på denne Q&A-funksjonen dere finner nederst på den menyen dere har, spørsmål som vi kan ta opp i panelsamtalen, så skal de prøve å fasilitere dette her for den samtalen. Men de neste 7 minuttene, Sverre, de er dine. Da kan du få ordet. Vær så god. Takk for det, Øystein, og takk for fine innlegg så langt. Veldig interessant å få innblikk i hvordan man løser dette praktisk i koronatidene på forskjellige skoler. Jeg skal her fra min campus på Gautfalleia i Vest-Telemark, hvor jeg har hjemmekontor, si litt ut fra et litt mer internasjonalt perspektiv om utfordringer som korona bringer med seg. Hva forteller koronatiltakene om den norske vurderingskulturen? Og hvilken betydning kan vi se for oss at det som har skjedd nå i vår får for standpunktvurdering og eksamen i det nye læreplanverket? Det er jo sånn at i Norge så har vi altså avlyst eksamen, og det er vi slett ikke alene om. England, som jeg har valgt meg ut som et land fordi det kan ses på som en liksom motpol til den norske tradisjonen, der har man også avlyst eksamener i vår. Men det som skiller Norge og England, en veldig stor forskjell, er at i Norge så er fra før av standpunktkarakterer 80% av karakterene på vitnemålet, både i grunnskolen og videregående opplæring, og altså 100% nå i vår. Men i England, der har de altså noen eksterne eksamener som fungerer ganske annerledes enn de vi har i Norge. Der eksterne eksamensbyråer lager eksamene og vurderer elevenes måloppnåelse. Og da bruker man, når de ikke kan gjennomføres, så estimerer man forskjeller mellom skolenes altså karaktersetting fra tidligere år på disse eksterne eksamene, og kalibrerer eller vekter skolene ulikt for å veie opp for forskjeller i nivå på skolene. Med andre ord så har man ikke tillit i England til at lærerne setter karakterer på sammenlignbart vis. Men den tilliten, den har norske lærere allerede med standpunktkarakterene, som er så viktige, men enda mer da under korona, når eksamen settes til side. Så man kan vel si det sånn at når eleveksamen avlyses, så kommer på et vis lærernes vurderinger opp til eksamen. Lærernes vurderingsarbeid, det består jo i, som vi har fått høre litt om fra Kuben og Valhovin i dag, det å støtte opp under og støtte elevenes læring, men også sertifiseringsrollen, og sertifisere læringen og undervisningen elevene har gjennomgått. Dette kalles gjerne lærernes doble mandat. Og sertifiseringsmandatet kan gjerne oppleves av mange lærere, tror jeg en del vil kjenne seg igjen i det, at det står litt i veien for hovedmandatet. At det er en konflikt mellom disse rollene. Men så hvorfor er lærerprofesjonen da opptatt av å beholde dette ansvaret?
Jo, det er antagelig blant annet fordi når man har ansvaret for sertifiseringen, så har man også kontrollen over skolens innhold, læreplanens innhold, hva som skal undervises, hva som er viktig. I England så er det jo da mer eksterne eksamensbyråer som setter agendaen for klasserommet. Så vi får mer teach to test. Så er det sånn at at standpunktvurderingen har sånn legitimitet i Norge, at det er det viktigste opptaksgrunnlaget til videre utdanning og yrkesliv, det er etter min mening har sammenheng med eksamensordningen og eksamensprosedyrene for å forvalte et godt tolkningsfellesskap mellom sensorer, og så brukes disse oppgavene og erfaringene fra når man er sensor ute på skolene til å ha en forståelse av hva som kreves i fagene og hva som kreves for å få en 6, 5, 4 og så videre. Uten eksamen så blir jo da interne eller lokale prosedyrer for å forvalte et godt tolkningsfellesskap enda viktigere. Så hvis jeg skal sammenfatte noen betydning denne unntakssituasjonen denne våren har fremover, så vil jeg peke på følgende. Jeg mener at det altså synliggjør utfordringer med lærernes doble mandat. Det kan nok kjennes ekstra tøft å skulle ha ansvaret for sertifiseringen alene. Jeg tror koronatiltakene vil føre til mer oppmerksomhet om utfordringer med sammenlignbarhet i vurderingene, altså mellom skoler, og om det er forskjellige krav som stilles på ulike skoler. Og jeg tror også at det kan føre til flere rop om mer ekstern vurdering, altså at profesjonen utfordres, og at noen vil argumentere for mer sånne eksterne, helt eksterne eksamenssystemer. Så er det som Marianne var inne på, vurderingsforskriften kommer jo til å bli endret, og der er det sånn at begrepet bredt vurderingsgrunnlag som står i forskriften i dag, er foreslått endret til å vise kompetanse på flere og varierte måter. Så dette er et av de første punktene mine for hva jeg mener koronatiltakene aktualiserer. Behovet for å avklare hva som kreves for å vise kompetanse på flere og varierte måter i fagene, blir nok enda tydeligere gjennom denne tiden der vi ikke har eksamen som gir litt retning. Så har jo bare det vi sitter her, vi sitter nå og deler erfaringer og kunnskap gjennom digitale plattformer, gitt en voldsom økt erfaring i å samarbeide digitalt. Og jeg tror her ligger det gode muligheter for å samarbeide om å vurdere elevenes læring mellom skoler og mellom lærere, uten at nødvendigvis fysisk tilstedeværelse er en forutsetning. Og så til slutt så tror jeg også at, som jeg har vært inne på, samspillet mellom eksamen og standpunkt tror jeg blir enda tydeligere. Så bare for å runde av, det er jo en imponerende innsats som vi har sett lærere og skoler gjøre under korona, og vi har fått noen gode eksempler på hvordan man kan løse vurderingsarbeidet i denne ekstraordinære situasjonen. Så et innspill til å reflektere over videre er hvordan disse erfaringene kan brukes til å opprettholde legitimiteten til standpunktvurderinger i det nye læreplanverket, fordi vil nok også bli utfordret, må man være forberedt på, at rettferdigheten og sammenlignbarheten i vurderingene vil mange være opptatt av. Tusen takk. Tusen takk til deg, Sverre Tveit. Du har jobbet mye med vurdering, og din doktorgrad dreide seg jo også om akkurat det. Vi skal ta en liten runde, og jeg tenker at jeg ønsker å se bildet av Jo og Sofie og Marianne. Vi skal ta en kort liten runde med panelet vårt, før vi også åpner opp spørsmålene, og de er det da Bjørn Bolstad som har fasilitert, mens Frida fremdeles følger med på chatten eller andre ting som eventuelt skal komme inn til oss, vil også svare på spørsmål knyttet til det praktiske, om dette opptaket og hvor det kommer til å ligge inn. Dette kommer også tilbake til helt til slutt. Sofia, jeg har lyst til å begynne med deg, fordi at du sa at nå har jeg lært masse, og jeg ser at de forklarer på video på en sånn måte at jeg faktisk kan skjønne om de faktisk har forstått det her eller ikke.
Kommer du bare til å begynne med videoen da? Nei, jeg tror ikke det. Det en sånn video, den tester jo fortsatt ikke alt i faget, for det kommer en del nye kompetansemål fra høsten, som dreier seg om å utforske for eksempel. Og alt dette med utforskning har jeg et problem med at skal kunne, at jeg skal sette elevene individuelt og drive med. Så jeg tror det skal være, må være flere, men jeg tenker at dette med sånn videoreflektion eller lyd, altså la eleven sitte alene da, og lage det uten at jeg blander meg og stiller oppklarende spørsmål etter 3 sekunder hele tiden, som jeg gjør da, hvis jeg har muntlig fagsamtale med dem. Det tror jeg at jeg kan lære veldig mye om elevene tidlig i året, så jeg tenker at det kan være en veldig god første vurderingssituasjon. Takk for det tipset. Jeg ser at noen allerede har snappet opp det tipset i chatten. Jeg har lyst til å ta tak i ett begrep du brukte, Jo Helge, for at du sa at liksom, å drive på med språkopplæringen, jo, det har faktisk en fordel i normalen. Hva er det du har mistet til dette digitale Teams-rommet, er det kanskje for din del, som du liksom har i klasserommet når du driver språkopplæring? Det jeg ville fram til der var på en måte at det går fint for så vidt nå. For når det er på slutten av året og sånn, og jeg kjenner elevene, jeg vet kompetansen deres. Vi har hatt veldig fine samtaler over nett som har funket kjempefint, og til og med vært litt mer effektiv, fordi vi har sluppet å bruke så mye tid på inn og ut av klasserommet og sånn. Og kanskje flere samtaler enn vi ville rukke ellers. Men det er fordi at elevene har et grunnlag som har vært bygd opp hele veien, og som har skjedd uten tilgang til hjelpemidler hele tiden og sånn. Sånn at hvis dette skulle være fra starten av skoleåret, så ville det vært veldig mye vanskeligere å få det til. Da. Det var liksom poenget mitt med det. Det er veldig godt poeng, og egentlig så trekker dere begge fram hvordan egentlig vurderingssituasjonene og det å hente fram elevens kompetanse kanskje endrer seg gjennom et skoleår. Dette gjelder kanskje særlig videregående skole, hvor det er så intenst med en del fag, og hvor mye som på en måte skal arbeides med i løpet av et fag. Marianne, din oppgave er jo å få disse profesjonsfellesskapene til å fungere slik at du kan i selve profesjonsfellesskapet skape en kultur hvor man på en måte er enig om at dette her er en god måte å vise kompetansen på. Hva slags grep skal du gjøre til høsten for å skape den enda bedre på Kuben videregående der du er en av skolelederne? Profesjonsfellesskapet i videregående, det er jo ganske komplekst, fordi at det består gjerne av mange små fagteam rundt det enkelte fag, ulike fag på ulike trinn, og så har du gjerne fagseksjoner, og så har du hele profesjonsfellesskapet på en avdeling. Så du må på en måte jobbe på alle disse nivåene, men vi ser jo at det fagteamet som samarbeider rundt elever på et trinn med det samme faget, og som jobber helt sånn konkret med faget, og kanskje møtes en gang i uka, det er det viktigste. Det er der utviklingen skjer. Men så må på en måte det fagteamet ha en link oppover til det utviklingsarbeidet vi gjør mer på skolen som helhet og i fagseksjonene. Så der har vi på Kuben et sånt ledd med fagkoordinatorer, som sikkert mange har, som vi bruker mye. For det å få den linken ned til fagteamene, da, det er et viktig grep. Tusen takk. Nå skal jeg snart sette ordet over til Bjørn, men jeg har tenkt at alle dere, ca. 150 som har fulgt oss hele veien, dere skal få lov å svare på et lite spørsmål. Fordi at det er jo veldig mange som har snakket om å vurdere én elev her. Men det er jo veldig mange som skal vurderes, og det vi rett og slett lurer på er dere som følger med, hvis dere da er sånn som disse som dere ser, skal jobbe med elever, hvor mange elever skal du gi standpunktvurdering i vår? Og det har jeg lagt ut nå, og den varer noen få strakser. Sverre, du var inne på noe ganske interessant. Hvordan er det med Norge? Vi har kanskje en ganske sær vurderingskultur. Kan vi sammenligne oss i det hele tatt med noe som helst land? Du trakk fram England og sa jo veldig annerledes. Men er det noen land som ligner? Og som nå selvfølgelig også er rammet av noen av de samme tiltakene vi har her i landet. Yes.
Ja, vi har eksamen fra Danmark, vi, som har bakgrunn, som vi var en del av Danmark, så det er absolutt fellestrekk å finne, og det er noen mønster der vi igjen fra tidligere historisk har påvirket tyske utdanningssystemet særlig. Men jeg hadde lyst til å gripe anledning til å kommentere veldig kort bare på at det som vi har fått veldig gode eksempler på her er jo at standpunktvurderingen er uovertruffen i forhold til å gi en valid vurdering. Altså det er et utrolig solid grunnlag, omfattende vurderingsgrunnlag lærerne har. Og det er grunn for å fastholde ved den norske vurderingskulturen, synes jeg, at det er et grundig vurderingsgrunnlag, mer enn man kan måle på en ekstern eksamen i en dag. Ikke sant? Men utfordringen med nettopp den metoden er jo hvor sammenlignbart er det. Så det er derfor jeg tok fram den utfordringen, at det er noe man bør, som blir enda tydeligere da, gjennom fraværet av eksterne vurderinger. Tusen takk for at du tok opp det igjen, og nå som Bjørn kan skru på kamera og hjelpe oss litt med de spørsmålene som kommer inn, så ser jeg jo at det er ganske mange her, det er faktisk godt over 50 stykker, som har et sted mellom 129 og en elev som de skal vurdere ifølge vår lille undersøkelse her. Bjørn, du har fulgt med på de spørsmålene som kom inn underveis, og det kan godt tenkes at du kjenner alle oss som er i ruta såpass godt nå, at du kan kanskje også adressere spørsmål til et av dem, men jeg tror i hvert fall utifra det jeg kan se på klokka, vi har 10 minutter igjen, og 2-3 spørsmål må vi kunne klare å rekke. Det skal vi klare. Jeg har både lyd og bilde her. Det har kommet et par spørsmål, særlig til Sofie. Jeg tenkte å sende dem til deg, for det er litt konkret med tanke på det du presenterte. Et av dem har du allerede svart på selv. En nevner dette med vurdering av ulike ferdigheter, og spør om det læringsfellesskapet på skolen. I denne sammenhengen, fordi hun sier, hvordan kan du si noe om hvordan det profesjonelle læringsfellesskapet har fungert på skolen i denne perioden, med tanke på hvordan dere som lærere arbeider med vurdering, altså sammen? Ja, vi tok jo den hele diskusjonen om vi skulle ha skriftlig helagsprøve, sånn, det tok vi i hele matteseksjonen. Og så endte det opp med litt forskjellige løsninger på ulike fag og ulike klasser. Det er 4 klasser, tror jeg, som har det faget jeg underviser i. Og vi endte opp med å ha alle sammen gjennomførte skriftlig tentamen den samme dagen. Jeg var den eneste som tok en sånn refleksjonsvideo, men det var egentlig, jeg tror noen av de andre ønsket å prøve det, men de fikk ikke tid til å trene elevene i det først. Så de kommer i stedet for å ha en muntlig prøve til, i stedet for. Fint, takk. Jeg har et oppfølgingsspørsmål om dette til Marianne Dahl, som jo også er som leder på denne skolen, så jobber du med profesjonsfellesskapet. Måtte dere som skoleledelse sette lærerne i gang med denne jobben, eller kom dette fra lærerne selv? Ja, jeg vil vel si begge deler egentlig. Jeg opplever jo at lærerne er veldig engasjert i å gjøre standpunktvurderingen så god som mulig. Så det kom helt klart fra lærerne selv, men vi som skoleledere var jo også opptatt av det perspektivet som Sverre er inne på, at når vi ikke har eksamen, så er det viktig at standpunktvurderingen er diskutert i profesjonsfellesskapet, sånn at det blir så likt som mulig. Så vi har jo hele veien oppfordret til det, og prøvd å lage gode arenaer for det. Fint, tusen takk. Jeg har et spørsmål til Sofie. En som skriver, god idé med refleksjonsvideo, men også her kan vel elevene få hjelp av noen med å lage et manus til filmen. Klarer du å fange opp om det er elevenes eget manus? Der har jeg også svart ja. I hvert fall på slutten av årene har jeg hatt eleven en hel... For det første så er det forskjell på opplesing og forklare. Jeg vil jo høre om det leses opp, eller om man faktisk forklarer selv. Da. Det tror jeg vel hørt på uansett om jeg hadde kjent elevene eller ikke. Og det er også sånn, hvis jeg skal si at jeg holdt noe tordentall da, for elevene angående juks, så er jo det, jeg kjenner dere, ikke prøv engang. Jeg har hatt innlevering hver eneste uke hele året, selvfølgelig vet jeg, snakket med dere i 100 timer. Ja.
Nei, så det... Fint. En alternativ er jo å la dem diskutere 2-2 eller noe sånt da, så det ikke blir opplest. Tusen takk. Jeg synes både du og Jo viser veldig godt det som Sverre understreker, at det at dere kjenner elevene deres så godt, det er ikke en ekstern instans som har laget prøver, men dere kjenner elevene og kan følge dem, og dermed så er det også, det ligger en sikring og en validitet nettopp i det. Ja, et spørsmål som jeg tror jeg skal stille til Jo, som også er egentlig sånn generelt, men det handler om mappevurdering. Det er en av deltakerne som spør, hvilke erfaringer har dere med mappevurdering? Kan du si litt om det, Jo? Ja, det kommer an til hva man mener med mappevurdering, for det legges veldig mye forskjellig i det. Men noe av det jeg har prøvd å forklare med fremmedspråk her, så er det jo en slags form for mappevurdering, fordi elevene jobber med det samme hele tiden og får muligheten til å forbedre kompetansen sin. I norskfaget har jeg egentlig ganske dårlig erfaring med mappevurdering, fordi det blir veldig mye som skjer på slutten. Da. Og elevene er kanskje litt sånn ute til å utsette ting til senere, men ja, det er vel det jeg kan si om det, tror jeg. Takk skal du ha. Det kommer... Et stort spørsmål som jeg tror jeg skal stille til, ja, både til Sverre og til Øystein, og det gjelder jo om eksamen, hvor en skriver å kunne er det, altså, å løse utfordringer med elevens kompetanse i fagfornyelsen, ville vært enklere om eksamen ikke skulle gjennomføres tradisjonelt. Er det ikke motstridende at vi skal fornye hvordan vi vurderer eleven i undervisningen, men eksamen skal være slik den alltid har vært? Nå har jeg gjort og informert om at det finnes et utvalg som har jobbet med eksamen. Utvalget er ikke kommet ut med noen offentlige rapporter nå. Men jeg vet ikke om Sverre eller Øystein kan si noe om dette spørsmålet. Sverre? Jo da, vi kan nok si noe, selv om det ikke er offentlig enda. Altså det her er jo et av de... For det første har vi gjennom arbeidet i eksamensgruppa fått mange lignende tilbakemeldinger. At ok, hva hjelper det med fagfornyelsen hvis vi ikke fornyer vurderingsordningene og måten man gjør vurdering på eksamen. Og det er jo derfor vi ble satt ned i det utvalget til å utrede dette spørsmålet, så det kommer noen grep på det. Men hvis jeg skal bare kort si til jeg kjenner noen faglige synspunkter jeg har på det, så er jeg tror at vi må skille litt mellom eksamen som en eksamensform, den der ene dagen, og eksamen forstått som at profesjonen er med å kvalitetssikre hverandre i vurderingsarbeidet, at man får et litt sånn eksternt blikk på hva man gjør og gjennom det får en bedre forståelse av hva som er nivået eller kravene i fagene. Og det går an selvfølgelig å løse det på andre måter enn å ha en heldags eksamen. Tusen takk for det. Det var et spørsmål til om naturfag, det får vi ikke tid til nå, men jeg har lagt ut det i chatten, så der finnes det kanskje noen svar på det. Jeg skal avslutte denne spørsmålsrunden og gi ordet tilbake til Øystein. Tusen takk for det, Bjørn, og tusen takk til dere som har fulgt med. Noen av dere har jo deltatt på denne veldig uformelle undersøkelsen også, og jeg tenker jeg har tre ting til slutt. Det første er at jeg rett og slett skal bare vise resultatet fra den. Og det ser dere forhåpentligvis nå. Og da er det én da, blant dere, som har over 130 elever, som altså skal gis en standpunktvurdering nå i vår. Så det er jo helt åpenbart at det vi tar opp her, det er krevende. Og når mengden blir så stor som det, så er det klart at det er veldig mye å gjøre. En praktisk ting. Noen kom kanskje litt sent til dette webinaret og har bare sett deler av det. Andre kunne tenkt seg, hørt liksom kommentaren til Sverre en gang til, eller hva var det egentlig Sofie gjorde når hun skulle vise disse videoene? Hvordan klarte hun å identifisere om de juksa eller ikke? Vel, dere kan høre både de og de to andre og Bjørn sine spørsmål som dere har svart godt på ny. Denne blir liggende på vår YouTube-kanal. Fiks har en egen YouTube-kanal, og den finner dere veldig enkelt ved å gå inn på YouTube. Og så skriver dere Fiks, og så skriver dere et mellomrom, og så skriver dere UiO, og da er det vår kanal dere kommer til. Og så er det ikke slutt med dette. Det kommer flere webinarer, og vi har forsøkt å finne
en fast tid, og det klokken 14.30 på mandager. Vi diskuterte litt om det var lurt å gjøre i dag. Vi vet at det en enorm hektisk uke som ligger foran alle lærere i landet. Skolene skal utvide åpningstiden igjen, for å si det på den måten, etter at første og fjerde klasse har vært i gang. Og vi vet at det vanskelig kanskje for alle å delta, men vi valgte allikevel å gjennomføre i dag for å etablere den rutinen hos dere, at det finnes et webinar hos FIX annenhver mandag klokken 14.30. Og neste gang, 29. mai, da, 25. mai, da har vi også med en som skal kommentere, og det en forsker i London som heter Julian Sefton Green. Han har jobbet mye med hvordan vi faktisk lærer, når skolen ikke det stedet vi lærer på. Og det vil være noe av fokuset vårt. Der skal vi nemlig oppsummere forskningen som vi har så langt om hva hjemmeskolen har betydd, både for elever og for lærere, og kanskje også for foresatte. Og med det så ønsker alle vi som har vært med her i dag, og stor takk til alle som var med og delte sine erfaringer, stor takk til mine kolleger, Bjørn og Frida, som har vært og passet på at ting ble sagt, og at man fikk svar på det man spurte om underveis. Og med det så takker jeg for dagens webinar her fra FIX, som altså en enhet på Universitetet i Oslo, som arbeider med forskning, innovasjon og kompetanseutvikling i skolen. Vi jobber med mange ulike kommuner, men vi håper også å kunne jobbe sterkt på nett utover høsten med webinarer som ligner dette. Takk for i dag.